Hallo, dere har akkurat kommet hjem fra en handletur, så jeg bare tenkte å vise dere hva jeg kjøpte på Roseby når jeg var med Malene i dag. På en smøret kjøpte jeg så sminkefjernene fra Nivea for 40 kroner, og den genseren her i medium. Den er i medium fordi den var ganske liten i størrelsen, og den kostet 199. På kremmerhuset kjøpte jeg risesetter til 19 kroner. Og den dusjetter her til 10 kroner. På Vita kjøpte han den nyheten her, I Love Raspberry and Vanilla. Det er en shower cream, og den lukter utrolig godt. Den koster 52 kroner. På Apotek 1 så benyttet jeg sjansen med salg på Lypsyl og litt sånn. Det var en sånn en deilig ting. Lypsyl koster 20 kroner, men det var to for en, så jeg kjøpte to stykk. Denne her, Lepomaden Jordbær. Og den vanlige hele pomaden her, som har til sammen 20 kroner. Og så her koster egentlig 54 for en stykk. Men så var det for salg for 20 kroner per stykk, så da kjøpte jeg den her. I Soft Lips, i Red. Ja. Og den her i Soft Pink, i Palm. Så på den siste butikken, det var Søstrene Grene. Der kjøpte jeg to tepakker. Det er 10 stykk i en pakke. Og den kostet 7,90 per pakke. Og så kjøpte jeg den pakken med lakris. Den er snart spist opp da. Den kostet 11,90. Ja, det er ganske lyst. Ja. 11,90. Så kjøpte jeg så tre klubbene her. En kroner per stykk. En i regnbue. En i lakris. Og en i jordbær. Og så kjøpte jeg noen håre greier her, som skal stå stikket ned i håret. Så den kostet 14,60. Og så kjøpte jeg tre skrubbtinger her, som man skal bruke ansiktet for å gni ut sånn ansiktsskrubb og sånn. Det kostet 11,18 per stykk. Så kjøpte jeg sugerørene her. Spesielt for smoothie. De kostet 3,90. Så kjøpte jeg så blyantene her. I hvert fall. De kostet 3,48 per stykk. Og så til slutt kjøpte jeg notatsboka her. Til 6,33. Ja. Det var alle innkjøpene. Jeg håper dere likte denne videoen her, og så snakkes vi. Ha det!